Se hvor mye gryn vi har tjent i de siste årene. Men i alle dager! Her er det ikke et eneste øre! For jeg er hunker med dobbelt seng og heger kjerrik og hei hammer! Hold kjeft, Elvis! Tusen takk for tur, Brabantsam! Det var så lite, Lily. Vi snakkes. Du godeste. Hva er det den pasta du undrer å drive med nå? Nå håper jeg at det var det siste. Unnskyld at jeg spør, Bella. Hva skal du med alt dette skramlet ut på gata her? Jeg hadde en liten dugnad hjemme hos meg, så da tenkte jeg å starte litt lademarked i dag. Og vi hadde vunnet med glans hadde det ikke vært for at Elvis satte på bremsene. Men vi kjørte jo så fort at jeg var jo redd for at vi skulle krasje rett i vekk. Hold kjeft, Elvis! Hallo der! Hva? Hallo, sjef. Her er premien fra seggeløpet. Ramazan! Bli med meg inn på kontoret! Pass på pengene, Penny. Det der lover ikke godt når den er sånn. Er det noe viktig, Arvid? Nei, Sam. Jeg skulle telle opp pengene fra pengekassa. Men det var ikke den eneste krone Emil Sonkres oppi der. Vi brukte opp alt sammen. Ser sånn ut, ja. Men hvis vi ikke har noen penger i kassa, så må vi kanskje legge ned hele brandstasjonen. Tæven døtte! Vel, vi kan ikke dvile over dette nå. Vi må forhøve gir. Jeg gjentar, vi må forhøve i gir. Jatta, jatta. Du får be Petter Venn om å vente her. Bilen er fullbukket, sjef. Den er flott. Start bort opp, Ramazan. Brems, jeg gjenta, brems! Dere må skynde dere for tre fort etter det. Hva i heite er det han gjort nå, da? Ta opp stigen, pressen og del litt brent kvikt. Ok, sjef. Litt oppover! Jeg sa litt! Stopp! Sett meg veggen! Sånn, ja. Nå holder jeg på å miste taket. Ta det med ro, Trevor. Bare kom du bort til stigen. Ærlig talt, Trevor. Har du glemt alt du lærte da du var vikar hos oss? Jeg har ikke det, Arvid. Det er bare at jeg har et lite snev av gulfiskokommelse. Dette er den siste gangen jeg drikker kognak før jeg skal legge takstein på huset. Du, Trevor! Det er en CD med Roland Cedermark som ligger oppe i postkassa di! Hva? Sa du Cedermark? Ja, da kom jeg ned med en gang! Oi, sant! For å si det sånn, noen kløpper med nedstigningen har du aldri vært, Trevor! Men det kom jeg ned til slutt! Nok et oppdrag utover, sjef! Og muligens fortalte kiste! Der ga du meg en idé, Arvid! Jeg så at Bella hadde et loppmarked ved kaféen sitt. Kanskje vi skal arrangere en dugnad på brandstasjonen? Dette er den mest supergeniale ideen du noen gang har hatt, sånn. Jeg setter i gang med å pusse opp garderobeskapene. Det er det god, du kjære. Bare noen få tastetrykk til, så er hele greia i boks. Ok, mine soldater! Angrip! Hei! Hvor i all verden kom du fra da? Angrip! Er du 100% døvstum, eller? Oi! Den der gikk nesten rett i øyet mitt, da! Jeg blir nok ikke ferdig med disse før i går tidlig. Ta den! Og den! Og den!
Ok, mine soldater! Skynder deg til helikopteret! Hele dette stedet vil komme til å gå i luften snart! Nå får det være slutt på den kastningen din, din elendige blikkboks! Ser man det, ja? Så det er slik det henger sammen. Æsj! Den krasja! Nei, nå er det på tide med en kaffepause. Du verden! Hva i heite er det som har skjedd? Hallo! Hører dere meg? Det brenner inn i garasjen! Hjelp! Karer! Jeg nekter å falle for det gamle trikset der. Idioter! Jeg holder på å bli helstekt her inne! Hva? Ville makrill! Du kommer fra garasjen! Tommer meg deg, Elvis! Kona mi er innestekt her inne! Skal bli sånn! Håper at vi rekker det i tide. Framme deg forsterk, Elvis! Jeg klarer ikke å trenge deg igjennom! Et øyeblikk. Rommet er laget av metall. Kanskje den kan komme seg inn i flammene? Ta over brannslangen, Elvis! Se her, Sara. Dette her var noen rare saker. Det ser ut som noe gammeldags teknologi. Hør på hva den skal brukes til. Samme her. Oi! Det brenner i garasjen på brannstasjonen! Hva er det du sier? Kan dette her funke, Brannmannsson? Takk skal du ha, Jens. Trenger vi sannet et mirakel her? Yes! Ok, herr Robot. Stikk inn i flammehavet og hent kona mi. Kan da slutte av oss, din drittsekk? Flott av din dust! Ditt frekke frekkass! Eksplodert snart? Ikke denne roboten her, nei. Flotte greier! Nå håper jeg den kommer helskinnet ut igjen. Nå er det like for at flammen er borte, sånn. Bra! Jeg visste at den ville klare det. Jeg håper at det gikk bra med Penny. Det håper jeg også, Elvis. Kan du høre meg, kjære? Det går bra med meg. Men hvor blir det av kaffen, da? Nå vel, Georg. Jeg håper at du har lært en lekse med den dataterroriseringen din. Ja, jeg har det, herr Grefsen. Jeg skal slutte å bruke dataevnene mine til å gjøre ting med onde hensikter for borre skyld. Kors på halsen. Flaks at jeg kom på den ideen med dugnaden. Nå har vi klart å hente inn alt som vi hadde i pengekassa. Og det er best for deg at du gjør det skikkelig rent her med den vaskingen din, ellers! Ja vel, herr Grefsen! Helvete, strammann! Kjenner dere Brannmannsson?